passing by night. She don't notice she walked by the way that I can't help but give. Den byen ikke stor nok for oss begge. Det kan ikke styres av både høyre og venstre side. Derfor utfordrer jeg deg, Øyvind Hilmarsen, Tromsø Høyre, til duell om den beste politikken for Tromsø. Fra dere på høyre sida, så får vi ofte høre at venstre sida har styrt denne kommunen ut i ei gjeldsmyr, noe sånt som det der. Jeg henger myr av gjeld. Da er mitt spørsmål, som du bør svare på, hva for en skole, barnehage, et kulturbygg, er det høyre men ikke skulle ha blitt bygd? Fra SVs side, så vil det rett på at kommunen investerer i barnehager, investerer i skoler, investerer i kultur, og investerer i veier. Og da er vi nødt til å ta opp lån for å få det til. Det andre er, Høyre burde vite, vet egentlig, at det er mye som må skje med samferdselen i Tromsø. Veiene er for dårlige, kollektivtilbudet er for dårlig, gang- og sykkelveiene ikke minst er for dårlig. Vintervedlikeholdet av veiene er for dårlig. Det generelle vedlikeholdet er for dårlig. Og da er det sånn, enten Høyre liker det eller ei, at vi er nødt til å ha inntekter for å kunne gjøre noe med det som problem. Høyre bruker jo ellers å være opptatt av at vi må på en måte ha inntekter for å gjøre ting. Men akkurat når det gjelder vei, så virker det som dere ikke er opptatt av det. I SV så vet vi at vi trenger inntekter for å kunne ha en busspris på 10 kroner, for å kunne ha hyppigere avganger, for å ha gang- og sykkelveier som faktisk er fremkommelig, for å kunne investere i veinettet og for å kunne ha et vedlikehold på veinettet som gjør at det er fremkommelig. Da er det ikke noe vei utenom veiprising. Hvordan har Høyre tenkt å finansiere den nødvendige satsingen på kollektivtrafikk på veier? Realiteten er at Tromsø Høyre ikke har noen svar utover retoriske poeng på de utfordringene som denne byen står overfor. Det er ditt skudd, Øyvind Hilmarsen.